nå så vi 7 minutter etter utredelses, altså vi får avkjøring ned mot Oslo. Og som sagt, kaféen blir innholdet stengt om 5 til Lerol, da vi får for nytt personale der, altså om en cirka 17-18 minutter. Leaving all the station, the train is 7 minutes behind schedule, but we will try to catch up this lost time on our way towards Oslo. And the cafeteria will be closed to the next station, Mongol, in about 17-18 minutes.